Cosa puolule! Mjonkas med spelet Among Us, missmälde youtuber och äkta Mellet Jedina Dopp. Missmälde mig det Sami och Flash Mirja. Viljas och äkta Ann Elias, jag Erik Säter. Missmälde mig det Vegard Björsmo. Ja, Agnet Saba, så det är hos oma. Okej. Måste min dejlig och inte uppsla in posten, det är väldigt chillet. Erlen. Får du åka fan till Ica? Kolla Erlen. Erlen, du har tryckat på emergency meeting. Tack, du kan ta en liten kaffepöse. Men det passar ju fint. Det är två stycken som är död. Och jag har varit på Thames hela tiden. Jon Henrik har varit där. Igen blir jag tilltalt utan bevis. Hvis jag kan prata färdigt. Jon Henrik har varit där. Det har också Mirja. Jag har ingen pengar. Jag såg det var en god gäng. Andy gick mot Nevde, alltså helt högre på mappen. Jag tror det var Jon Henrik. Jag tror då. Men vet vi hur lika? Jag tror det är Dapp för det har varit extremt low key. Nej, vi vet ju inte det. Nej, men hvordan skal vi vite at han har vært der, og han har vært der? Jeg har observert han med Mirja, men det er jo ikke noe... Det er så lett å pirke på meg, hæ? Men jeg er enig, jeg skipper. Jeg har ikke noe info. Helt enig. Erlen stemte på seg selv. Jeg må ikke ha vært dit, at det kanskje må være en imposter. At det... Det här slowkey den runda. Men jag kan ändå kanske det heter ena mors. Och de äter dig mig inte här. Nej, man gör det där bara. Motor. Där man har bors. Och de äter jäkla med oss i tjuetjön där. Javäl. Det är kanske det är nog både park där jäkla ändrat. Nu var det inte ens så svårt att möta. Nej, det var mig. Jag fann Ole Mattis död. Vad är grejen med det? Varför rapporterar du inte du lik? Då löper du till emergency-knappen. Jag vet inte hur man gör det. Jag har spilt det här lika mycket som Erlen. Det var Jon Henrik. Jag lovade det, Jon Henrik. Det är inte mig. Jag kan säga att jag var med Erlen. Men jag syns Stina var väldigt, väldigt skummel där borta vid venten. Jag och Erlen, det var så lite på. Och så stolte jag skickligt på Ole Mette. Men där såg jag bara Ende, tror jag. Visst det var inne vid... Nu vet vi inte hur det är. Visst det var inne med admin. Nej, weapons. Weapons var det jag sa det. Okej, hör nu. Det är inte Anna Ellen. Det är inte mig. Vi brukar, det är väldigt bra att bruka sån motsatt extrusion. Är det någon andra vi är säker på det inte? Jag tror det är Mellet. Tror du? Nej, men jag var inne, jag såg dig Ellen i Electrical, var det inte? Jag tror det. Fuck, och gjorde en tack. jag såg också Ellen där. Jag tror att det är Mellet. Men Erik, jag drepte ikke Erlen. Det gjorde jeg ikke. Nei, selvfølgelig drepte. Og det var ingen andre der. Ok, nei, men det har Jon Henrik. Hadde hatt en god mulighet. Du kan jo ikke bare si at det er meg, og så er det ikke meg igjen. Jeg synes vi skal stemme. Det er 8 sekunder igjen. Stem på Jon Henrik. Nei, stem på Dina. Jeg stemmer på Jon Henrik. Det er lavmål. Og hvis ikke Jon Henrik, jeg tror vi skal følge med på han. Se om han gjør det. Oj. Motherfucker. Och så där var svära kan. What? What the fuck var svära kan? Jag måste svära kan inte då. What the fuck? Javäl.
Dere må huske å slå av de der sabotasjegreiene. Ja, men, ja, jeg skulle gjøre det, men Dino sto der, og så ble han ikke borte. Jeg sa Jon Henrik og Melle. Kan dere høre? Ja, da. In your face. Men du tippa, Erik. Du tippa. Nei, det var jo beinhardt. Jeg bare sånn, ok. Nå har han sluttet. Men jeg vet ikke deg. Og så har han vært stille, og så kommer han sånn, det er ikke meg, det er ikke meg. Det er jo ikke det lov å bli sur. Men hvorfor døde man ikke? Fordi vi, det ble ikke fiksa sabotasjegreiene. Der ser du også en sånn, en tidsur som går ned. Ta en gang til. En gang til. Bulls back, you know, no one a crewmate. Okay, Melle, Ladies, Lanyas, Ipsokto, Munyaka, Munyan, Halit. Yes, Galtridge. Okay, dead body. Docker Sangneto, den hele tida. Vegard, kan jeg si noe litt søs? Hva da? Nei, bare at han har tilkalt oss til dette møtet her i dag. Jesus. Lol. Men hun var jo inne på elektriker. Hvorfor er Jon Henrik så raskt på å begynne å peke? Jeg synes også det var litt snorlig. Jeg føler bare at dere har vært veldig sånn mot meg. Så jeg prøver nå å være andre veien. Vi hadde jo rett. Men hvor du finner Agnete? Jeg fant det på elektriker. Der hvor man skal fikse lys. Jeg tror det er Vegard. Jeg tror også det er Vegard. Jeg stemmer på Vegard. Vegard. Oh my god, tuller dere? Jeg gjorde det under stjernekamp, og jeg gjør det igjen. Er det fordi jeg prater? Ja. Jeg kan ikke dere prate litt mer, da? Alle som stemte på Vegard i stjernekamp, stem på han nå. Vi vet jo Agnete stoler på deg, så liksom... Du har, men jeg var ikke med jo en gang. Nei, du bare fant det. Er det tull? Og det er jo ikke meg. Nei! Ja, ja. Gjør det også. Okay. Lykke til. Ok. Hvor jeg kan da la enda gå på, så la jeg oppe genus. Hvorfor din impil er tro vårt der, ok. Moving on. Oh, nei. Munya. Finner der ved, hva det heter, weapons. Så jeg lurer på, hvor er folk? Jeg er i hvert fall på communications nu. Erlend, hvor du er? Maskinrommet. Mellet, hvor du er? Borte ved navigation der, tror jeg. Nei, du, nei. Og... Engine, eller hva det heter. Jeg kødder ikke, jeg er ikke en poster. Ja, men du er ved navigation. Og nei, like nei, befinner nei, rett der. Upper Engine... Nei, jeg husker ikke. Jeg var opp med admin, og da så jeg hun Dina stå opp med han, Jon Henrik, når han var død. Og så skulle jeg akkurat til å... Oi, det... Ja. Dina, hva sier du til det? jeg tror det var Junka Ole, jeg så han brukte sånn der lupe. Det går jo ikke. Fra hvor? Jeg vet ikke hvor jeg står. Jeg holdt på å gjøre sånn tasks. Ja, for jeg var i Nav og gjorde tasks. Big sussis. Og så går jeg mot der hvor man fikser de her sabotasjegreiene, på høyre siden av appet. Og der ligger rett og slett broren til Erlend Elias. Så kaller han seg for Erlend Elias. Nå, skal vi skippe det? Skal vi vote? Nei, jeg søser på Dina. Det er jo står på et lik. Jeg gjorde tasks. Faen, dere er dum. Nå er det jo bare å drepe en, så vinner dere. Jeg liker at Jon Henrik fikk Vegard drept med en gang i første runde. Ingen info. Det var jævlig elendig. Det var sånn, jeg tror det er Vegard. Og så ingenting, jeg hadde gjort en dritt. Jeg var ganske sikker på at det var du bare. Ja, du var det. Du hadde magefølelsen, liksom. Ja, men så samtidig så tenkte jeg liksom at...
jeg ble drept av Ole, og så var jeg sånn her, så tenkte jeg liksom at han andre må jo skjønne at det er han Ole, og så var han, jeg var i lamme. For jeg tenkte, her må han, Erik, han må dø fort, for han er så sterk og forklart. Så står Andy opp på deg, og så tenker jeg, yes, da stikker vi begge en vent. Jeg har jo alle forstått greia, så da tar vi en sitter enn deg. Jon Henrik. Jon Henrik. Kan du bare snu skjermen så jeg ikke ser, for jeg klarer... Slutt å se hit, da! Jeg klarer ikke å unngå å se hit! Kike, sorry. Det er rett her, skal jeg... Ok. Åh, jeg er nye. Task completed. Det var koselig. Och vad som bättre man inte har bara kommit. Rätt, där ligger inte med hooks. Vem, var, vår? Jag skulle Finner, akkurat till ja. Den gröna in på Medbay. Ja, för vi fixar, vad det heter, reaktorn fixar vi. Mm. Jag ska in till att gå in i kafeterian, men så går dörra går igen. Ja. Och så säger jag att du svinger ner. Ja, för jag ska göra en task där, den scanner-tasken. Ja. Och så går jag bara snur. Och går ned igen dit och ser att Agnete står vid. Jag vet inte om du har sett det eller om du inte räcker det. Så jag bara... Nej, för jag såg den inte ordentligt och så såg jag den här report-knappen kom på skärmen. Okej, okay, okay. Och då ja, jag... rökte du och tryckte för mig. För jag tror inte du har rucket att göra det, i vart fall att... Nej, jag kommer fram, det är Odina. Jag gjorde tasks. Nej, du låter oss du gjorde tasks. Du drev att... Nej! Jag tror han vägde. Nu har jag gjort en dritt. Jag har fått en rund för jag tänkte sånn, inte bli tatt, jag ska inte bli tatt. Och så bara, nej, inte mig nu. Och jag tror inte det är Erik heller, jag kan bara säga det med det. För han har varit så på de här testen, och med en gång vi startade, han fan sprang till den här testen. Som, det gjorde jag också. Hvorfor er det to Erlend? For han Erik kaller seg for meg med et bananskall på høyet. Ok, ok. Ok, men jeg tror det er Odina, eller så... Nei! Jeg tror det, og jeg tror... Men så samtidig så driver han Vegard og liksom flørter med meg for å ikke bli vått. Så... Nå må jeg gi deg. Jeg har ingen info, jeg skipper. Jeg stoler på deg, Erik. Stoler på deg, Erik. Ja, det er ingen info. Jeg orker ikke å bli kastet ut igjen på ingen grunnlag. Drawing it. Swipe card. Swipe card, got that. Ah, what? Oh. Ah! Costa Pollole! Det er i sagerboksrunde. Ok. Oi, shit, mange er det, hva? Jeg stod på cams, og så jeg hvit og oransje gå sammen. Og nå ser jeg at oransje dør. Ja, jeg tror det her morden er Mirja. Er det en self-report? Det vet jeg ikke. Vi går sammen, vi skiller lag, og så kommer det vel en til der ved kafeteria. Hvor var det funnet, like? På weapons. Ok, så du har gått inn på kafeteria, ja. Tatt oransje, og så har du gått inn på weapons og tatt sort og self-reportet. Det går ikke, for vi har såpass lang kill cooldown. Ja, det stemmer. Ikke sant? Så det, men... det kommer noen, jeg klarer ikke å huske hvilken farge som kommer opp fra storage og admin den gangen oppå der. Da skiller jeg og oransje dine skiller lag, dessverre. Det var veldig hyggelig, vi hadde en fin spasertur. Og så... Hva? Det er litt søss. Og så er dørene igjen, inn til weapons, venter der, og der står svart. Men jeg skulle si, hvis vi ikke kaster ut noen nå... Vi må stemme ut noen. Ja, fordi at da dreper jo bare, for det er to imposters igjen, da dreper de bare en hver. Da stemmer jeg hvit. Jeg stemmer også på hvit, for jeg tror jeg tør å vouche for Vega, for jeg har gjort alle tasks, og jeg
Jeg har prøvd å følge etter Vegard og se hva han gjør. Jeg synes du er så skummel. Følg etter meg. Ja, det er fordi jeg er ferdig med tasks. Ok, vi må stemme. Jeg er vennlig. Ole. Men jeg kunne jo drept deg inn på admin. Ja, du var litt sen. Erlend, er du forsvunnet? Kom deg tilbake, du er fortsatt med. Jeg er jo her. Yes. Deilig. Dina mute mikken din. Jeg trykker bare for å se hvem som er død. Ja, men det er ingenting som har skjedd da. Ja, jeg bare skipper, jeg. Men jeg har dere tenkt noen som er safe? Jeg tror Andy er safe. Jeg kan vouche for Vegard. Ja, for jeg gikk jo etter Miria er imposter. Hvorfor tror du det er meg? Hvorfor tror du det? Du må være forsiktig, ellers så fort blir det deg også. Nei, men... Fordi at jeg aldri har sett hun liksom stå og gjøre noe task. Jeg har jo ikke sett det heller. Jo, jeg har jo sprunget etter det jeg har sett på det. Det synes jeg er litt mistenkelig da, at du følger etter meg da. Nei, jeg følger noe etter de fleste. Nå har jeg hengt til deg på Vegard da. Ok, men... Jeg stoler såpass på Vegard at jeg tror jeg kan følge han hele runden. For Vegard, ja. Har du gjort alle tasks? Jeg er også ferdig. Ok, men da kan jo vi bare gå sammen, og så kan vi se hva resten gjør. Ja, vi prøver det. Jeg tror det er Erlend. Det må være Erlend. Vi følger alle etter Romilia. Mani ni giva mycket. Giva att taska. All right. Okay. Jag såg Mirja vänta. Okej. Okay. Hon kom igenom väntan på, jag tror det var security. Eller en eller annan plats. Men jag såg hon kom igenom väntan. 100%. Ja, Mirja, klarar du att sitta där då? Ja, okej. Okay. Okay. Då valde vi Mirja. Ja, hvis du inte har något. Ja. Jag spörde på liv. Men jag skjønner inte, du måste dräpa mig. Du dräpte ju ingen. Ja, men så är jag för att springa runt och så ska jag pröva att trycka på kill, men jag klarar det aldrig. Jag prövde ju att låsa folk in i rum så att du kunde ta den. Aha, det var inte där. Det var så gøy da. Jeg var veldig fornøyd med at jeg klarte å catche begge imposterene på denne runden her. Ja, det var god. Det er jo bra. Det var klapp på skulder. Ja, det var veldig, veldig bra. Det var selvfølgelig den lengste runden at Mirja drepte meg med en gang. Veldig, veldig artig. Jeg håper vi gjør det en gang til en gang, så får vi godt nytt der. Det var jævla trivelig. Ha det. Jeg vet ikke hvordan jeg fornater her. Ja, det gäller ju alla svar, men som det kanske var ärt i session. Jo, så här jag har en i en tackar spillingvideo. Det var det jag kommenterade där. Jag måste. Det är till Dianbolo. Ja, subscribe.